og velkommen. Dette er nyhetene. Togstreiken fortsetter og skaper stadig større problemer for pendlerne. Stortingets avgjørelse om felling av ulv skaper sterke reaksjoner. Nordmenn kaster enorme mengder mat. Dumpsterdivere har sin egen løsning på problemet. Togstreiken trappes opp, og flere merker konsekvensene hver dag. Vi ble med en av dem på vei til skolen. Togstreiken rammer 20 000 pendlere hver dag. En av dem som er direkte rammet, er Fredrik Supfer. 18-åringen går på Ås videregående skole. Han forteller at både han og flere medelever har kommet for sent en rekke ganger siden streiken startet. Streiken gjør at jeg bruker 1,5 timer på å komme meg cirka til skolen. Det som er dumt er at jeg bare kommer én buss til Ås. Men det kommer flere busser i Ski, så kan jeg bytte buss der, men det er veldig stressende. Vi må komme mye tidligere på skolen. Noen begynner senere fordi de har fritak fra noen fag, og da kommer de liksom, må de komme 2 timer før og sånn, før de faktisk skal ha noe annet, ha fag de skal ha da. Streikevakt Jonny Hide har stor forståelse for at mange nå har en vanskelig reisehverdag. Det er noe direkte trist. En av selv egentlig bruker av kollektivtrafikk for å komme inn til Oslo hver eneste dag. Så jeg merker når det er veldig godt selv også, det å sitte i kø og det å ta buss og overfylte busser, og får bare håpe at NSB har den samme forståelsen. Han mener likevel at streiken er helt nødvendig. Det er helt avgjørende for oss at NSB vil godta at den kompetansen vi har på nå skal bli opprettholdt. Sauebonden Ragnar Hennum har opplevd ulv i Norge som et alvorlig problem. Ulvedebatten her til lands er omstridt, særlig sett i lys av Stortingets vedtak om å felle 47 ulv. Kjære naturvenner, kjære ulvevenner, dere skulle ha stått oppe her og sett hvor mange vi er i dag. Herlig! Lørdag var over 1000 demonstranter samlet utenfor Stortinget for å vise sin støtte til norsk ulv. Stortinget har bestemt at 47 av 68 ulv skal felles i år. Vi sier et rungende ja til ulv i norsk natur, og vi tar kampen. Tusen takk! Ved Sørum gård på Romerike står det til sammen 200 sauer i fjøset og på jordet. Ragnar Hennum er en av Norges 14 000 sauebønder. Med ulv i nærområdet har sauebonden flere ganger våknet opp i frykt over at sauene hans er i fare. Sommeren 2013 skjedde det han fryktet mest. Vi kom innover og fant jo lammet ganske med en gang. Jeg tok det med meg og skulle til å reise hjem igjen. På turen så tenkte jeg skulle reise, bare ta en runde ekstra når vi først var der. Ragnar mistet over 50 sau den sommeren. Alle var de tatt av kun én ulv. Ja, da gikk jo alarmen. To av dem var i livet. Den som lå og sparket da i beina, det var et lam. Og den andre, det var en søye som var bare kløpt hele jura. Den fløy så blod rant, og det som er litt av det største problemet med dette her, synes jeg, det er jo at de dreper bare for å drepe. Det er jo ikke for matens del ulven tar. Lystmordere, rett og slett. Sauebonden var ikke på demonstrasjonen, men fikk høre noen av argumentene derfra. Vi har ikke noen levedyktig bestand av ulv i Norge. For å ha det, så må jeg ha mellom 150 og 200 dyr. I dag har vi 68. Det tyder jo på at det er mange som er engasjert i hvert fall. Det er litt skremmende å se tallene de kommer med, for det tror jeg ikke... Ja, jeg som har hørt det fra en annen side, men det er ikke dermed sagt at jeg har rett, men det er veldig sprikende. Det er ingen som har fortelt ulven hvor grensa går inn. Jeg vet jo om håper å si folk i nærheten her også, som også er for ulv, så det er ikke det, men de har vel heller ikke fått det inn på seg enda. Av all mat som blir kjøpt i Norge, havner hver fjerde handlepose i bosset. Mange venter på at politikerne skal finne en løsning på problemet, medan andre tar saken i egne hender. Det er innmari mye bananer om dagen. Hvert år kaster nordmenn over 350 000 tonn mat. Tall fra Østfoldforskning viser at 25% av all mat som produseres havner i søpla. Vi kaster alt for mye mat i dag.
både hos kjedene og forbrukerne. Oi, oi, oi! Her har vi da en hel søppelsekk med bagetter. Jeanette er en av mange dumpsterdivere i Oslo. For henne er det miljø og dyrevelferd som er viktigst. Norsk matsvinn fører til utslipp tilsvarende 375 000 biler hvert år. Jeg vet ikke hva jeg skal si, ja. Jeg blir egentlig helt matt. Mens politikerne diskuterer ny matkastelov, er det flere andre som tar saken i egne hender. Sofie Wiik mener det er mer som kan gjøres for å redusere det norske matsvinnet. Too Good To Go, det er jo et nettbasert og et appbasert konsept hvor vi da formidler overskuddsmat fra bakerier, restauranter, kaféer, butikker og hoteller og andre spisesteder som har overskuddsmat til brukere som har lyst til å kjøpe ned maten og redde den fra søpla. De som kaster aller mest mat er vi hjemme. Vi kaster hver fjerde handlepose vi kjøper. Og det er jo veldig mye, men så er det veldig mye som ligger på det som blir kastet hos grossister og hos matvarebutikker. Hvor er loven liksom? Den agurken her er økologisk. Hvorfor er den palma? Hvorfor er den kastet i det hele tatt? Den marinaden her, den 18.10. går ut i morgen. Det aller beste når du skal dumpsterdive, det er å komme på fredagskveld når alle de andre skal ut på byen. Da er det masse mat i konteinerne. Men det beste hadde selvfølgelig vært hvis det hadde sluppet å havne der, og at det ikke ble kastet så mye. Men sånn som det er nå, så er det bare å kjøre på. Det kaster så mye mat. De varene vi kaster, har ikke den som putter hodet sitt opp i søppelkassa noen kontroll på hva som er galt med. Det kan inneholde skarpe gjenstander som har klart å blande seg inn i kjøttet. Det kan være salmonellebakterier i kjøttet, som gjør at vi må kaste maten. Men den spiselige maten som kastes i Norge hvert år, kunne mettet 900 000 mennesker. Sofie Wiik mener at selv om nordmenn har blitt mer bevisste, er det rom for forbedring. Det er et stort klimaproblem at vi har så mye matavfall. Da. Og da snakker jeg ikke om beinrester og epleskrell. Jeg snakker om mat som faktisk er kjempefin og kan spises. Man må rydde opp etter seg. Veldig viktig. La det helst være mer ryddig enn da du kom. Det er ingen tvil om at høydehopper Tonje Angelsen har tatt friidrettskarrieren alvorlig. Vi har blitt med på løpetrening i Slottsparken. 3, 2, 1. OL i Rio ble en skuffelse for høydehopper Tonje Angelsen. Nå kombinerer oppkjøring mot en ny sesong med studier i fysioterapi. For selv om høydehopperen er student og toppidrettsutøver, er det én ting hun satser på. Så der har jeg nok tatt et valg og valgt idretten, for det er jo det jeg kan bli best i akkurat nå. Midtveis i fjorårets sesong fikk Angelsen en stygg skade i foten og fylt derfor hverdagen med studier. Det gikk veldig, veldig på meg det der at ja, jeg kan ikke sitte som det lenger. Jeg må komme meg ut og gjøre litt andre ting og ha litt andre mål og sånt i livet også. Det tror jeg er veldig viktig. Angelsen opplevde skaden som et mareritt. Det finnes ikke noe bedre enn å forklare det enn at verden raser jo litt da, akkurat der og da. Det stresset som en toppidrettsutøver er under, det er svært. Det er veldig mye, og hvis sånn skjer, la oss si rett før en sesong eller midt i en sesong, så da er det ganske kritisk. OL-finalen i høyde ble alt annet enn positiv for Angelsen, som måtte følge inn fra tribunen. Det var helt ærlig, så var det liksom sånn, det var helt sinnssykt tungt den første dagen. Jeg hadde ikke lyst til å dra og se på den finalen i det hele tatt. Så det var vondt å sitte og se på, sa du der da. Det var, ja. Til tross for noen nedturer er det ingenting som slår gleden av å sveve over stanga. Jeg tror det er det samme som å ta dop. Jeg vet ikke, men jeg tror det. For du får det samme lykkefølelsen, du bare strømmer av det da. Det er den følelsen man blir rett og slett avhengig. Det er den man liter etter hele tiden. Musikkmajor Eldar Nilsen har dirigert i Hans Majestet Kongens Garde i 11 år. Nå tar han imot sine siste rekrutter. Fredag ankom den nye musikktroppen Huseby Leir etter innrykk på Terningmoen. Rekrutterne er de siste som skal ledes gjennom tjeneste av dirigent Eldar Nilsen. Etter 12 år i gardemusikken skal majoren tre ut av kongens rekker og inn i det sivile liv.
De nye rekrutterne har fått et godt førsteinntrykk av majoren. Han har vært her lenge. Ja. Så det kommer til å bli spesielt for han at det er siste året. Ja. Vi ikke skulle ha noe gøyre musikk etter det. Han har jo allerede sagt at han tatt frem det som liksom har vært høydepunkter da, i løpet av den tiden han har vært der, og det gardene har spilt. Så vi har allerede fått ganske mange fine stykker som vi kjenner til fra før, og som har vært en suksess. Jeg visste ikke hva jeg gikk til. Men nei, det har vært en flott reise for meg. Det er faktisk 12. gardemusikken jeg har. Jeg kunne godt ha fortsatt lenger, sånn rent fysisk og mentalt. Men når jeg jobber i forsvaret, så er det en aldersgrense. Og den har jeg visst om hele tiden, så den har jeg forberedt meg på. Jeg skal gjennomføre dette korpset her. Og så overleder jeg stafettpinnen til den andre, og så da skal jeg gjøre noe annet. Jeg har fått jobbet med musikkmajor Ellen Nilsen nå en årrekke, har det alle rukket å bli. Han har gjort veldig mye for gardemusikken de årene han har jobbet siden 2005. Så at det nå går mot slutten, det har jeg ikke reflektert så veldig mye over, men det er jo litt rart å tenke på. At det kommer en etterfølger som skal fylle de skoene. Å skulle velge mellom dame- og herretoalett er ikke like enkelt for alle. Ask for Skeiv Ungdom mener at kjønnsnøytrale toalett kan hjelpe til å bedre hverdagen for transpersoner. Jeg tror hvis ingen toalett hadde vært skjønna i det hele tatt, jeg tror det ville vært en litt annen verden. Fordi det legges opp til at menn og kvinner er så forskjellige, og de kan ikke blandes fordi, jeg vet ikke. Så jeg tror det ville sett en del annerledes ut med å bare innse at menn og kvinner er ikke så forskjellige. Ask er en gutt på 20 år og jobber i Skeiv Ungdom. Han er transmann og skulle gjerne sett at offentlige toaletter var kjønnsnøytrale. Kampen for unisex-toaletter er viktig for personer som ikke følger tradisjonelle kjønnsnormer. Kjønnsnøytrale toaletter er superviktige for de som bryter med forventninger til kjønn. Rett og slett fordi frykt for diskriminering. Og det ville uansett vært mye enklere å ha toaletter som var universelt utformet, altså kjønnsnøytral og tilgjengelig for mennesker i rullestol. Og da kunne alle gått på samme. Da ville det ikke vært mann, kvinne og rullestol, som om det er et kjønn. Jeg har et kjønnsuttrykk som ikke følger noen normative standarder. Så jeg må alltid ta en vurdering på hvor vil jeg passe best inn, hvor føler jeg meg mest trygg. Fordi noen dager er jeg veldig feminin, og noen dager er jeg veldig maskulin. Så da må jeg ta en vurdering på, okay, hvor er det tryggest for meg å gå? Hvor vil jeg bli sett minst på? Sunnhetstrenden som har vokst frem de siste årene har nådd et nytt nivå. Nå skal alt være sunnere, bedre og ikke minst dyrere. De siste årene har man sett en voksende sunnhetsbølge. Men er trenden egentlig så sunn som den virker? Hanna Skaro er en av de som har kastet seg på bølga. Den gjør jo at man spiser og trener mer, men samtidig så gjør den at man spiser veldig sunt og trener veldig mye, og det igjen er jo ikke sunt. Ifølge Ipsos MMI og Helsedirektoratet er det de unge som interesserer seg mest for kosthold. Dette er den populære fitnessbloggeren Jørgine Vastrand enig i. Jeg tror jeg, jente i den alderen eller dame er på en måte alltid på utkikk etter en ny greie å hive seg med på som skal gjøre det til den beste utgaven av deg selv. Sosiale medier er vel kanskje der man ser det mest. Det er superpopulært å legge ut en kjempesunn smoothie bowl med sånn chiafrø og kokosflak og hele denne pakken der. Bedriften The Juicery på Frogner selger blant annet smoothie bowls med chiafrø og kokosflak.
Vi blir med Hanna dit for å smake på en av bestsellerne. Hva synes du? Smaker sindig. Acai-bowlen koster 89 kroner. Hvorfor skal man bruke så mye penger på trendmat? The Juicery svarer. Det er et valg man velger selv. Man velger selv sin livsstil og hvordan man vil leve livet sitt. Jeg tror man kan spise vanlig mat og få samme effekten av det. Grønnsaker. Altså, det er ikke noe magic i de bollene. Det er bare frukt, grønnsaker og ja. Sunnhetsbølger domineres av kvinner og fitnessbloggere. For Jørgine er det viktig å skape sunne ideal. Det må være veldig bevisst på hva jeg legger ut og hvordan jeg legger det ut. For å, at jeg ikke skal gå fra noe positivt til noe som ja, øker press. Jeg føler jo veldig nøye meg med, men jeg prøver ikke å la meg påvirke så mye, da, selv om jeg sikkert gjør det. Rekordmange melder seg ut av kirken etter at det ble mulig å gjøre på nett i august. Miriam Haaland går imot strømmen og velger å bli prest. Jeg er i Herrens hender når dagen gryr i øst. Jeg synes jo kirka er et veldig deilig sted å være. For jeg har jo vært mye i kirka, og det er liksom en ordentlig ro og fred med å være her. 20 år gamle Miriam Haaland studerer til å bli prest ved Menighetsfakultetet i Oslo. Hun har nettopp begynt på det andre av 6 år på utdanningen og gleder seg til en jobb som innebærer arbeid med mennesker. Jeg har veldig lyst til å jobbe med mennesker. Det visste jeg ganske tidlig. Og så etter hvert så føltes det naturlig at det var prest jeg skulle bli. Jeg hadde liksom aldri noe kall eller noe sånt, men jeg har på en måte falt i ro med at det er det jeg har lyst til å gjøre. For 2 måneder siden gjorde Norske Kirke det mulig å melde seg inn og ut elektronisk. I løpet av den tiden har over 28 000 mennesker meldt seg ut, men Miriam er ikke redd for jobbmuligheter i fremtiden. Jeg har aldri tenkt at jobbmuligheter er et problem, fordi det er på en måte ikke det jeg går for. Eller for det første så tror jeg det vil finnes mange prestejobber når jeg er ferdig utdannet, men så er det også at jeg kan ikke, selv om kirka går nedover da, så kan ikke jeg gi opp det jeg tror på, på en måte. For jeg tror jo på det og vil at andre skal høre om det. Og da ja, kan jeg ikke tenke på jobbmuligheter. Men jeg er ganske trygg på at det kommer til å være jobbmuligheter. Nå studerer jeg litt ekstra om barn og unge. Og det er noe jeg brenner veldig for da. Jeg synes at kirka også skal være et sted for barn og unge. Og særlig ungdom da. At de skal finne sin plass i kirka. For det er en gruppe som ofte blir litt glemt og som ikke er så mye i kirka. Det var alt vi hadde for i dag. Vi takker for oss og håper dere får en fortsatt fin fredag.